Hei, da har vi kommet dit at speidersjefen skal holde en liten tale om ståa I Norges Speiderforbund per mars 2021. Vi snublet jo litt inn I 2021 også, som et nytt år, og som startet med nye restriksjoner. Etter hvert så har det vært litt som å spille stigespill der noen andre kaster terningene. Det har vært veldig hyggelig å høre om at mange grupper og kretser likevel har kommet godt I gang med det nye året, og at man finner alternativer til gjennomføring av speidermøter og aktiviteter. For eksempel så det noen som har hatt digitale kurs for ledere, altså trinn 1 digitalt blant annet. Veldig bra greier. Mange har fått snudd seg rundt og tilpasset seg den skiftende situasjonen, og vi vet at det mange som får til masse bra aktivitet. Mange har vært veldig flinke og kreative. Det en veldig utfordrende og tung tid. Og til de som ikke kjenner at de har kapasitet til noe annet enn å holde det hele flytende, så det helt greit det også. Dere har vært kjempeflinke, og vi vet at det masse bra som skjer der ute. Speiderstyret hadde tidligere I år en fin strategisamling med forbudskontor og komitetspeiding. Som mye annet, så ble den også digital, men det var en veldig givende og god samling, og vi fikk sett på alle de tingene som vi skal samles om. Og gått gjennom hvordan vi skal løse arbeidsplanen. Vi føler at vi fikk til en god start på det, og at vi I en god start på den nye arbeidsplanen. Nå I helgen så skal vi snakke mer om akkurat det, og hvordan kretsene og gruppene og korpsene kan være med å gjøre arbeidsplanen fremover. Jeg tenkte jeg skulle si noe om medlemsutvikling I koronatid. Medlemstallene i fjor de endte ikke så lavt som man kanskje kunne frykte, og det tror jeg takket være en del nystartede grupper, og mange grupper som har vært gode på rekruttering I høst. Vi fortsatt I underkant av 18 000 medlemmer, og akkurat nå jo speideraktiviteter ute, en av de fritidsaktivitetene som I de fleste kommuner fortsatt lov. Denne våren så må prioriteringen for de fleste derfor være å holde godt fast på de vi har, og passe på at speidere, og rovere og ledere fortsatt har det bra I gruppene våre. Om man I tillegg har kapasitet til å rekruttere litt ledere, og passe på at alle fortsatt har det bra, så vi rustet til det som forhåpentligvis blir den beste speiderrekrutteringshøsten på lenge. For det jo ikke noe tvil om at korona gir jo et visst potensial for oss som driver I den bransjen som vi driver. Dessuten så har vi hatt en all-time high prosentandel som betaler medlemskontingenten sin på første faktura. Og det jo ganske fantastisk. Vi tenkte vi skulle nevne det. Enten så det for at vi blitt superflinke, eller så kan det også ha noe med at det konsekvensen at vi nå har fått på plass avtalegiro. Uansett så tar vi det veldig positivt. Ellers, denne senvinteren og våren, så har både jeg og styret vært heldige å få deltatt på en del kretsting. Det jo så enkelt nå som alt digitalt. Det gøy å se hvordan kretsene løser dette. Og det jo ikke alle som har gjort det digitalt. Jeg har også fått gleden av å være på fysisk kretsting, og det altså også sykt godt å få lov til å møte folk igjen. Så det veldig bra. Vi holder energien oppe, og engasjementet oppe, og vi passer på og fortsetter å gjøre alle de tingene som vi liksom også må gjøre, for det viktig for oss å få gjennomført disse kretstingene og gruppetingene og de andre tingene som skal gjøres rent sånn formelt, og som gjør at vi fortsatt fungerer og vi fortsatt møtes og har liksom organisasjonen vår I gang. Og så det sånn at vi I en spennende prosess med å finne ny generalsekretær til Norges Speiderforbund. Vi godt I gang med prosessen. Vi har hatt søknadsfrist nå 15. mars, så vi har fått en god del søkere, en god del gode søkere, og vi synes det kjempespennende å jobbe med det. Vi har fått med oss en liten gruppe med dyktige folk som skal hjelpe oss med å finne riktig kvinne eller mann til å fylle den plassen som Brede nå heldigvis fyller på en veldig fin og god måte. Men vi gleder oss veldig til å få på plass en ny generalsekretær, og vi tror at vi skal ha det på plass til sommeren, eller I hvert fall være I gang til høsten. Og så vil jeg si noe om agenda sommer. Jeg har stor tro på at vi fortsatt skal få til leir til sommeren. Det masse folk som jobber veldig bra nå, og veldig mye, vet jeg, med å få til en fantastisk agenda-leir sommer. Det jo fantastisk bra at det altså så mange rundt omkring nå I hele landet som drar I gang og får til leire lokalt, så at vi faktisk kan gjennomføre. Det veldig kult å si at vi har rundet 100 påmeldte agenda-leire nå.
Og det kommer altså så mye bra program og andre verktøy fra den prosjektgruppa som jobber med det her, og også den gjengen som jobber med rovleir. Så jeg håper at dere som rover også setter av tid nå, i tillegg til å dra på agendaleir med gruppa deres, til å dra på nasjonal rovleir på Tredalen. Og at dere som kretsstyrer ser at, at det er viktig å få sendt roverne av gårde på leir. Og at de som kanskje til og med er litt sånn umotivert og sliter litt med å få dette til å være gøy om dagen med korona og hjemmestudier og hjemmeskole og hjemme på det ene og andre, at dere sørger for å dytte dem av gårde og sende dem på rovleir i tillegg til å få dem med på gruppelæren deres. Avslutningsvis så vil jeg bare si hold ut, vær ute, tenn bål. Det blir bra til slutt, og det betyr jo at hvis det ikke har blitt bra enda, så er det ikke slutt. Vi gleder oss til en bra og inspirerende helg nå på KLKS, sammen med mye fine folk på skjermen. Og så vil jeg bare liksom minne på den her viktigheten av informasjonsflyt også. Alt det som kommer, det kommer gruppepost, kretspost, og det er masse forskjellige plattformer med både hjemmesider og Facebook, og mye som skjer. Så bare følg med på det som skjer rundt omkring, og så snakkes vi et eller annet sted på en eller annen plattform plutselig.